Ja, når jeg første gang kom til Kautokeino i jobbsammenheng, da var jeg ganske ung. Jeg begynte innen sosialsektoren. Jeg var noen år sosialsjef i Kautokeino. Og etter noen år så gikk jeg over til media. Jeg fikk jobb som journalist. Første journalist i Kautokeino på underkontoret i Kautokeino. Rettere sagt var det på det nye kulturbygget vi fikk den gang. Og da var det bare å begynne å finne temaer og alt som rørte seg i Kautokeino-samfunnet. Jeg har valgt å ta opp en konkret problemstilling som jeg ble kjent med før jeg begynte i NRK Sameradioen. Det var nemlig så at jeg ble kjent med en eldre dame som heter Sonnen Risten. Og hun var ikke hvem som helst. Hennes bestefar var med i Kautokeino-opprøret, Jaakko-Saasta. Og han og Mons Zombie var ledere for Kautokeino-opprøret. Og Sonnen Risten fortalte at det var ikke så lett å snakke om disse tingene i Kautokeino, for de ble utsatt, slekta hennes ble utsatt for at en del av Kautokeinos befolkning så helst dem som tilhørte morderslekta. Dette var hardkost for barna til Sonnen Risten og slekta. Og da tenkte jeg, årene gikk, og det var jo, jeg måtte få tillit til denne dama, om at kanskje vi kunne lage et program om det temaet. Det gikk sin tid, men jeg vet ikke, hun ble nå trygg på meg, og jeg ble kjent med hennes søskner, og også dem var villige til at vi kunne lage et TV-program om det temaet. Så da begynte jeg, og det tok sin tid. Det var mye forarbeid og alt der. Risten var en tøffing. Hun var med til fra Kautokeino til Oslo første gang. Og det var et oppgjør, eller under alt av konflikten så var hun med de samiske kvinner som invaderte Gro Harlem Brundtlands statsministerkontor. Og også på den turen begynte hun å lete etter bestefars hodeskalle. Hun spurte blant annet biskopen i Oslo om han kunne være behjelpelig med å finne bestefars hodeskalle. Men det var forgjeves, han kunne ikke hjelpe henne. Og neste gang hun var i Oslo, da tok jeg henne med, og vi var innom Akershus festning, der en annen slektning var sonet. Han var benådiget, og han fikk i oppdrag å oversette Bibelen til samisk. Så han ble kalt for Jaakos Lasse, og Jaakos Aslak de var to brødre som var begge to med i 1852-opprøret i Kautokeino. Det gikk som det gikk med den broren som det var to som fikk dødsdom. Og det var Mons Zombie og Aslak Hetta. Så deres hodeskalle ble jo sendt sørover. Og Risten var ganske oppgitt, for hun mente at bestefars hodeskalle skulle komme tilbake til Kautokeino. For det åndelige, hun var kristen og ville at alt skulle skje riktig. Men den gang Mons Zombie sin hodeskalle
fant de på Anatomisk institutt i Oslo, mens hodeskallet til bestemor, eller til sonnenristens bestefar, de fant ikke den. Den var blitt borte. Og når vi var der i Oslo, så var det en tilstelning på universitetet hvor de rettet ut om at Mons-Zombies hodeskalle funnet, og ikke Aslak Hættas hodeskalle. De nærmeste i familien til risten, sonnenristen, de gråt. Jeg husker det. Men Lucy Smith, som var fruen til professor Lucy Smith, hun var jo professor på universitetet i Oslo, og fruen til Karsten Smith, kjent personlighet i den samiske verden. Hun ga ikke opp. Hun sa at vi skal nok finne hodeskallen til Jakob Astad. Og da fikk hun 2 personer som kunne gjøre en jobb for universitetet. Det var en som var stasjonert i Stockholm, og en som var på samme institutt. Så de 2 gjorde sin jobb, og de fant til slutt sonnenristens bestefars hodeskalle i København. Og det ble organisert at de fikk hentet hodeskallen til Kautokeino, og senere ble det en begravelse ute i Altafjorden, sammen med Mons-Zombies hodeskalle. Og sonnenristen var jo blitt glad. Hun sa at ja, nå kan også jeg hvile når de har funnet bestefars hodeskalle. Og etter noen måneder så døde hun og var med hun var ikke sterk nok til å komme til selve begravelsen, men vi gjorde opptak. Og da begynte jeg å lage en større dokumentar, TV-program, om akkurat disse 2 som var blitt halshugd og alt det her. Og det var ikke noe enkel sak, for Anatomisk institutt var ikke villig til å gi åpninger for oss å komme innom deres magasiner hvor de hadde samiske hodeskaller. Og til saken hører, det nesten verdt en sak, at BBC, de fikk lov til å filme magasiner hvor samiske hodeskaller også var arkivert, men ikke vi. Og da var det Lucy Smith som kom igjen i bildet og fikk sjefen til å jenke seg, sjefen for Anatomisk institutt, at ja, hvorfor skulle ikke samene få synliggjøre sin historie, mens BBC hadde fått gjort det. Så da kom vi så langt at vi fikk filme hodeskallen til begge de 2. Og det ble jo, det ble et historisk opptak, og folk var opptatt av det i Kautokeino også. Og de på Anatomisk institutt i København var villige og alt der, mens vi opplevde det motsatte. Jeg må si som det at da var jeg mildt sagt forbannet på universitetet i Oslo Anatomisk institutt, at de gjorde forsøk på å hindre oss i å gjøre et program. Men det gikk som det gikk, og det var vi fikk, begravelsen fant sted, og folk i Kautokeino var fornøyd med at endelig
den historien over. Og jeg har tenkt mange ganger, hva hvis ikke vi hadde stått på? Da hadde de fortsatt ikke funnet hodeskallene til, og helst da i forhold til Sonnenristens bestefar. Og de to brødrene, det var også en story for seg selv. Han som ble benådiget, det var jo tenkt at også han skulle få en dødsdom. Men han ble benådiget, han var begavet i samisk språk, og han havnet også sammen med de andre som ble dømt, havnet på Akershus festning. Og den ble kalt også for Akershus slaveri, der hvor han Jakobsles Lars Hætta. Og dit fikk jeg med, etter at vi hadde vært på universitetet, og Lucy Smith, professor, hadde beroliget Sonnenristen, så vi for til Akershus festning og fant fengselsstedet hvor Lars Hætta hadde vært. Og hun ble jo glad at endelig hadde hun også funnet Lars Hættas hode, hvor fengselscella lå. Det var jo enorm overgang for Kautokeino samer som var blitt dømt og havne i Akershus festning og alt der. Alt var fremmed, de var språklig sett, kunne de ikke kommunisere. Og de fikk kalde fengselsceller og var innelåst, innesperret der. Men han gjorde sin jobb. Han Jakobsles skrev, oversatte Bibelen, begynte der, og gjorde videre. Når han kom til Kautokeino, så fortsatte han oversettelsen der. Og forholdsvis ung så ble han benådiget igjen at han kunne komme til Kautokeino. Og der fant han en som han giftet seg med. Og det var en dame som også hadde vært med i 1852-opprøret. Så skjedde det noe med sønnen. Det var også det bemerkelsesverdig det. Og sønnen ble alvorlig syk og havna lenger sør og døde. De hørte ikke noe mer. Hva hadde skjedd med sønnen til Lars Hætta? Og det gikk 100 år før det kom en henvendelse fra Anatomisk institutt om de hadde noe imot at sønnen til Jakobsles ble begravd i Kautokeino. Tenk dere, 100 år måtte det til. Og nei, de hadde ikke imot, for de hadde bare lurt på hvor var det blitt av denne unggutten. Og jeg reiste når jeg hørte at de hadde tenkt å sende, så jeg reiste til Kautokeino og kommet i en liten kasse. Og nåværende kirketjener hjalp oss. Vi fikk lov å filme skjelettet og alt det her. Men det var tydelig at de hadde brukt en del år på å forske. Det var på alle legemsdeler var det tall og alt mulig. Men han ble begravd ved siden av sin far i Kautokeino kirke. Så da var også den biten på plass. Og jeg vet ikke om Anatomisk institutt hadde dårlig samvittighet
hvordan i alle dager klarte de å holde alt hemmelig i forhold til unggutten som var blitt syk, og at han havnet, eller skjelettet hans havnet på Anatomisk institutt. Så mye har vi lært, eller vi har jo funnet en del ting som har betydd noe for Kautokeinos historie. Så, og når Anatomisk institutt gjorde sitt for å hindre oss i å det ble til at flere, blant annet på Nordisk Samisk Institutt, de reagerte og var spørrende. Hvordan kan de hindre oss i å gjøre disse opptak? Mens BBC fikk lov til det. Ja, det er en historie som jeg har jobbet med kanskje mest grundig. Og programmet ble sendt til Canada det var eget program, eller dokumentarprogramfestival. Så det programmet gikk der nede også i Halifax. Så ja, noe er kommet fram opp i dagslyset etter det vi har jobbet. Det er mye jeg skulle gjerne fortalt om oppholdet i Kautokeino, men jeg hadde valgt akkurat det temaet som jeg har prøvd å forklare til dere.